Turbofisk. Mai. Mai. Come on. Mai. Nei, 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 nei. Nei. Helvete. Kom tilbake, vær snill. Faen.
Nei! Er det mulig? Er det faen meg mulig? Helvete! Jeg har løpt 100 meter! Den svarte fana. Nei! Er det mulig? Er det mulig? Hva i helvete? Per Martin, jeg er snart ned åt deg! Nei, ser det! Kommer oppover!